Men det gleder vi oss til. Det er jævla funnet, ja. AI? AI, ja. Snart så trenger du ikke host heller. Du kan bare ha en AI-vert som stiller spørsmål. Og, og det verste er at AI-est. Vi kommer til å gjøre jobben mye bedre. Så det vi kommer til å ha, AI-host, AI-gjest, produsent, fotograf, og så vil konsumeren til slutt også være AI. Men en AI sånn, som fyrer deg med spørsmål, da, basert på hva gjesten sier? Ja, det er... Altså, det er kanskje den, ja, det er den tingen som den podcasten trenger mest. Ja, det er ganske mange som trenger. Men, ja, ja. Men det hadde faktisk funket, da. Mm. Alle på den. Takk for at dere ser på. Fortsatt. Vi hadde 90 episoders jubileum forrige episode, og det glemte vi å feire. Så vi feirer i dag 91 episoders jubileum. Det skal vi feire etterpå, for at Roy er så gira på bløtkake. Først som jeg sier, kjære til Rimfrost, Black Diamond og Layer Hater. Og tusen takk til Sylskarp Barbershop. Dagens gjest trenger egentlig ikke introduksjon, men her kommer det en liten en for det. Han har vært et stjernepunkt i norsk musikkverden siden tidlig 90-tallet, i blant annet bandene Black Debatt, Hurra Torpedo, Garten Lorsen og sitt soloprosjekt Bare Egil Band. Men i senere år så er det kanskje komikken som han har blitt mest kjent med. Du har sett ham på Kongen Befaler, Side om Side, Kong Curling og Brille og alt annet. Velkommen, Egil Hegerberg, a.k.a. Bare Egil. Tusen takk. Er det sånn at Bare Egil på en måte er et rap-navn? Oi! For rappere har jo et kallenavn som et rap-navn. Ja, ikke sant? Ja, ja. Ja, men det er kanskje meg de har det fra, vet du. The original et eller annet. Jeg visste det. Ja, ja. Hvem er din norske favorittrapper? Skal vi se norske favorittrapperen, ja. Jeg fikk det matet inn fra den AI-en. Ja, ikke sant? Nei, det er jo fristende å si seg selv, da. Ja. Men jeg var jo jævlig tidlig ute, vet du. 100%. Med The Handicap Parking Space Rap. Ja. Som jeg spilte inn, og det må ha vært 91, tenker jeg. Så det er ganske tidlig rapping det. Ja, ja. Så hadde jeg jo, skal vi se, når jeg kjøpte Ghetto Blaster under liksom, det var 84, tenker jeg, 83-84. Den tok jeg taggene med Spritus og skrev hip-pop med to P-er, not stop. Se på her, da. Ikke så du sant? Var egentlig en av de første graffiti-writerne i Norge? En av de første graffiti, og faktisk en av de første som falt for hiphop. Det mener jeg bestemt. Ja, ja. Dette har jeg fortalt om en gang før. Jo, det var når jeg var på... Jeg gjorde jo en låt sammen med Onkel P og Johnny. En versjon av gamle skolata mi. Ja, ja. Når vi var på God Morgen Norge med den, så fortalte jeg om mitt første møte med hiphop, da. Det var når jeg var 9, tror jeg, til kanskje 10. Da var det en russebuss oppe på Bøler, som spilte den Rapper's Delight hele jævla tiden. Det var så dritkult. Ja, ja. Men jeg hadde ikke noen sjanse til å vite, jeg kunne ikke vite hva det var. Jeg fikk jo aldri taken. Jeg hadde den på hjernen til egentlig da jeg ble voksen. Jeg ble voksen før jeg fant ut hva det egentlig var. Ja, ja. Og det som er jævlig rått, det er at jeg fortalte dette på God Morgen Norge, og dagen etter så var en fyr som tok kontakt med meg på Facebook og sa, du, jeg tror det er jeg som spilte den. Åja, som den. Hadde russebussen? Han hadde vært i New York i 79 og kjøpt, eller 80 eller hva faen det var, og så kjøpte den låta og spilte den hele tiden, og det drøyeste alt var at han hadde kjøpt en bunke av den singeren, så han ga meg en uspilt 45 av den fra back in this. Da, men det er heftig da. Ja, det er helt rart. Ok, så... Så norsk favorittrapper? Deg? Ja, det er bare Egil, selvfølgelig. Altså, hvis jeg skal svare på spørsmålet, jeg svarer det samme. Ikke sant? 100%. Ja, ja. Og Roy svarer det samme, han har ikke tenkt på det. Jeg tror ikke det er mange som ville svart noe annet, egentlig. Nei. Hvis de hadde kjent historien, det er skrevet så mye kunnskapsløst om tidlig norsk rap. Altså, Øyvind Holund, som har skrevet om det, han har ikke peil i det hele tatt. Ikke peiling. Der kunne vi faktisk hatt Øyvind Holund som gjest på nytt, og lekse han opp litt om hvor lite han har skrevet om Egil i bøkene sine.
Her er mitt første spørsmål, eller mitt første ekte spørsmål. Hvor får du motinspirasjonen din fra? Motinspirasjonen, ja. Det er jo på nett selvfølgelig, det er litt, litt forskjellig. Kommer litt an på til, til hvilken bruk. Jeg er ikke sånn kjempe moteopptatt sånn, på privaten, det må jeg innrømme. Men når det gjelder de sterkeste moteuttrykkene som jeg går for, er vel de barneshowene som jeg har sammen med min god venn Aslaug. Der har jeg noen jævlig rå sånn sølvleggings med masse høl. Det er iskalt. De er jævlig rå. De er hentet fra festmagasinet. Det er herlige svenske nettbutikker. Ja, det er utlandsimport. Ja, så det er et motuttrykk. Ellers har jeg fått skreddersydd en ganske rå dress basert på noe gamle sånn slengboksstyr, bare noe type sånn plakat, sånn gamle reklameplakater fra 70-tallet, hvor det var en fyr fra fra Vietnam, jeg tror, som var her en tur i, han har en sånn årlig Europa-turné, hvor han reiser rundt og tar mål av folk, og så syr han dresser på oppdrag. Så han sitter en dritkul dress til meg, faktisk. Ja. Så der er fashion tingene mine, men ellers så er det, henter jeg motinspirasjon i skapet. Ja, se hva som ligger der. Men det er jo ganske heavy, altså uttrykket til Black Debatt for eksempel, er jo ganske... Nå har vi skåret det ganske, altså det Black Debatt-uttrykket er jo skåret ned til Lemmy. Ja. Det er Lemmy i shorts. Ja. I Daisy Dukes, ja. Det er jo noe det. Så det tror jeg vi ikke bare kommer til å holde på, ass. Ja. Det blir bare finere og finere i veien vi blir. Ja, jeg har vært der på Rainbow Bar & Grill. Ja, og pratet med dere. Og, nei, jeg vet ikke hvem noen av de er. Og, men han hadde jo en sånn der spillautomat på enden av baren der, som han satt og trykket. Og, han var jo ikke bare gal, han var spillgal også. Ja, han var gal, men jævla smart også. Ja. Rå fyr. Ja. Jeg kjenner han ikke så mye. Jeg har bare sett, jeg så en dokumentar for mange år siden, hvor han, hvor det var liksom sånn der... sønnen hans var med litt og sånn, og så tror jeg han ble spurt om liksom sånn der, ja, hva synes du om sønnen din og sånn, og han bare, ja, han er helt kul han liksom, og så etterpå så sier han sønnen liksom sånn, ja, det er det fineste han noen gang har sagt til meg liksom. Ja, men sønnen er vel, han har vel gjort opprør ved å være dritstreit, han ikke da, tror jeg. Det tror jeg, jeg tror ja. Kanskje han er advokat eller noen, men... ja, selvfølgelig. Jeg lurer på hvordan sønnen min blir, altså. Ja, det... jeg føler at det kan fort gå en gang. Det spørs hvor mye bare Egeland hører på da. Egentlig. Ja, sønnen min hører på litt. Han er ikke så musikkinspirert. Interessert. Interessert heter det. Jeg er ikke så rå på de lange ordene. Nei. Hvis det blir mer enn to bokstaver. Ja, da vinner du. Da har du klart å utnytte de to bokstavene ganske bra når du har klart å lire av deg 90, 90 podcaster. Ja. Men ja, nei... sønnen min hører litt på Egil, men datteren min er superfan av det. Oi. Men hun er er det bæsj i skjegget? Ja, det er mye bæsj i skjegget. Og så er det Arne går mot døra og det her greiene her, men den slutter så fælt, så ofte når vi hører på den i bilen så skjer det noe med radioen på slutten av hverandre, den går på neste sang. Åja, du sensurerer den etter slett. Ja, det hender at jeg gjør det. Oh shit. Og så er hun veldig Kongen Befaler-fan, da. Ja. Så når vi hadde Olli på podcasten, ja. Så det var superstort... Hvor måtte hun være her da? Selv? Nei, hun var ikke det. Men vi dro på innspillingen der i Drammen og sånn, da. Ja, kult. Og så fikk hun liksom hilse på han, og liksom... hun var sånn... Hun er alltid liksom helt masse energi, da. Ja. Og så, når vi liksom sto der da, så var liksom innspillingen ferdig, og så sto Olli og snakket, for han hadde litt familie som var på besøk, så sto vi liksom på siden der, og liksom sånn, snakket han ferdig med dem, så kom han bort og oss og sånn. Og så når jeg kikket han på datteren min, så sto han bare sånn her. Og bare var litt sånn, jeg tror ikke hun pustet en gang, liksom, hun var bare så spent, så jeg bare, du kan bare hilse, og vi bare.
var helt sånn liksom da. Så det, det, sånn... det er han som er den ordentlige kongen for henne altså. Jeg tror det altså, ja, det var veldig stort. Det kongeskiftet, kongeskiftet som har vært nå, men... det har ikke betydet så mye for henne. Nei, hun har ikke... For det som var kjipt var jo når Atle sa at hun var litt for ung til å være der egentlig, ikke sant? var kongen litt streng? Den joken der. Ja, den, men den har fått lide for. Han er ikke konge lenger nå, for å si det. Ja, han er ikke konge lenger. Nå. Men hun, hun er nok veldig bastant på at du er hennes favoritt deltaker. Oi. Hun er veldig wow. Egil-fan. Yes. Det synes jeg kanskje er det synes jeg er litt overraskende. Ja. Jeg synes kanskje ikke jeg utmerket meg ikke med de beste løsningene, synes jeg. Altså, men det er klart jeg hadde et upåklagelig humør, ja, ja, ja. Det synes jeg kanskje jeg hadde. Ja, ja, ja. Men jeg tenker at det har vært mer underholdende gjester i andre programmer enn det jeg var. Men, ja, det, men hun er litt sånn menneskekjenner også, og hun kjøper ikke så mye klovneri heller. Så nei. Jeg tror hun måler mye sånn personlighet. Ja, ja. Ikke så mye sånn jøgling, liksom, nei, nei. Det veier ikke så tungt. Nei, jeg tar det til meg. Hyggelig, men, hyggelig å høre. Ja, ja. Men du holder jo på med det her barneshowet, da. Ja, barneshowet. Så du har jo et eller annet i deg som er litt sånn som kidsa digger uansett, liksom? Ja, om de ikke digger det, så blir de i hvert fall engasjert. For ja. Det, vi har jo hatt vi har to barneshow, nå har vi et relativt nyttighet nå som jeg er ute og spiller med, men det forrige det var jo vet ikke, det heter jo det bare Egil Aslaks superpopulære barneshow. Ja. Men det er jo en sannhet med modifikasjoner det da. Det er superengasjerende, er mer riktig, for vi går litt hardt ut og fortelle barna en del sannheter som de ikke er vant til å høre. Blant annet at de er jo beviselig mye dummere enn voksne. Og det har de tendens til å ta litt ille opp da, sånn i begynnelsen. Og det blir litt motstand, men så viser vi dem gjennom forestillingen at det faktisk er tilfelle. Og så, ja. Du gir dem noen mattestykker og litt sånn. Blant annet, ja. Har du sett forestillingen? Jeg har ikke det. Nei. Men du sier ikke at julenissen ikke finnes og sånn? Hva? Nei, vi er ikke inne på akkurat det. Vi er ikke inne på akkurat det. Det er, ikke, det er mer sånn at barn er dumme og brokte. Jeg går mer på det. Ja, og det er jo sant. Så det kan det man liksom sant, ikke si noe på. Det er sant, men de er ikke så vant til å høre det, skjønner jeg. Sånn nei. Litt sånn tydelig. Ja. Hva var inspirasjonen din til Bæsj i skjegget? Det var rett og slett, det har jeg glemt nå, men det var rett og slett en mediekritisk, satirisk sang som jeg ikke hadde ideen til selv engang. Det var, jeg skulle være gjest på en podcast faktisk, på Aftenpodden, ja, ja. Tror jeg det var, i hvert fall en Aftenposten-podcast. Og akkurat den uka så var det en sak i nyhetene om at en forsker hadde funnet ut at det var mer bæsj eller tarmbakterier i gjennomsnittsskjegget enn på offentlige, på dassene, offentlige, på, altså toalettsetene på offentlige dasser. Og da spurte de, kan ikke du lage en låt om det? Jo, da, det kan jeg godt gjøre. Og så jeg surer det, men så dagen etter var jo den forskningen, det var jo tilbakevis, det var bare tull. Det var bare, han hadde grisa med, hadde drit i samplen eller et eller annet. Ja, ja. Men det var liksom en sånn, det var en sånn sak som typisk spredde seg rekordfort, ja, da, ikke sant? Og en av de litt grann tidligere sånn virale nyhetssakene hvor pressen virkelig begynte å skrive om bæsj i skjegget, for eksempel. Liksom. Altså, før så brukte de omskrivninger, og de var ikke så tabloide, selv om de var tabloide. Men nå er jeg nesten litt sjokkert, for jeg har frem til akkurat nå trodd at det var sånn, jeg har liksom tenkt, ja, du skjegg, æsj, det er litt æsj, ja, det går fint, liksom. Så nå ble jeg litt overrasket over at det ikke er så mye bæsj som det skulle ha til. Nei, altså det er ikke så mye tarmbakterier da, i hvert fall som den forskningen viste. Og så må man gå litt i seg selv da. Hvis man føler selv at det er mye bæsj i skjegget, ja. Da kan det hende at du har bæsj i skjegget. Det kan hende. Det er jo ofte ikke helt 100% hygienisk der. Altså det, hvis man kjenner at det er jo relativt nær nasene dette her da, så man bør jo merke det når det begynner å gå. Hvis det lukter bæsj, ja, hvis det lukter, er det bæsj. Lukter litt dritt. Ja, men da fikk jeg svar på det. Det var jo faktisk en ekte historie bak det. Men da har jeg et ikke så tullete, men litt seriøst skjeggspørsmål. Og det er hvordan tar man best vare på skjegget sitt?
Og det, jeg får jo helvetes masse sånn tilbud om å få kremer og oljer og lotions og sånn. Men jeg vet ikke, jeg bruker ikke sånn. Ingenting? Ikke noe sjekkeolje? Nei, det hender at jeg bruker vanlig sjampo, og det hender at jeg bruker vanlig balsam, liksom, hvis det er drittlangt og det blir stivt. Men til vanlig ikke noe som helst. Så det er rådet? Vi bare ikke gjør noen ting? Bare la skjegg være skjegg, og vokse fritt. Så går det over seg selv. Og hvis man lar det vokse fritt, så ser man jo om man har skjegg som er verdt å samle på like etter hvert. Ja, men faen, noen må komme over kneika da. Jeg har en kompis som han har hatt skjegg i 10 år, og så har han akkurat barbert seg. Ja. Funker ikke så bra. Så han er cirka 14 dager inn i det nye sparingen, det nye skjegget. Ja. Men han er litt sånn, det er litt sånn tynt i hyssingen. Ja. Og da ser det ut som at dette her kommer ikke til å bli bra. Ja, riktig. Frem til du kommer over en liten sånn kneik, og så, oi, dæven, det var bra likevel. Yes. For ja, han må liksom hentesveise litt i dette området her. Ja, ja. Eller, ja. Men da er det vel egentlig bare å holde det litt nede der hvor det ikke funker, ikke? Jeg tror det. Så velkommen til skjeggpodcasten. Her har vi ingen av oss har peiling på skjegg, og vi bare alle har det ved tilfeldighet, liksom. Jeg har jo hatt skjegg jævla lenge, men jeg har ikke interessert meg så mye for det som jeg kanskje burde. Ja, det. Følte du at skjegg var en del av identiteten din? Nei, det følte jeg ikke, men det var jævla tidlig, så var det en sånn fyr som prøvde å bli manager for meg, som påpekte at det var det, at det var en image-greie som jeg måtte passe på. Det synes jeg var litt irriterende, men etter det så tenkte jeg nok mer på det. Hadde det ikke vært for at han sa det, så jeg kan ennå at jeg på et eller annet tidspunkt hadde barbert av meg og glemt hele greia. Ja, ja. Jeg har sett at du har hatt noen sånne logoer som er sånn veldig karikatur av deg, liksom da. Mm. Og ofte i underholdningsbransjen så lønner det seg da å ha et sånt utseende hvor du kan liksom tegne deg på 10 sekunder kjempelett, liksom. Absolutt, så det er flere sider av det her. Altså, en ting er at jeg ikke nødvendigvis tenkte på det i utgangspunktet, men jeg synes det er utrolig slitsomt og kjedelig å barbere meg. Ja. Og nesten, jeg synes det er vanskelig. Jeg får det ikke av. Og så er det alt det der, ja. Ja, for jeg begynner å skjære meg før jeg blir kvitt skjegget og finner ikke noen barbermaskin som kan ta det eller noe sånt. Men så det, jeg vil nok la det vokse ut uansett, og så klør det ikke, så det er en ting som er bra. Og så er det, sånn i gamle dager, jeg synes det var litt sånn stress av og til å bli kjent, så da tenkte jeg at jeg har alltid en backup-mulighet ved at jeg kan når som helst barbere meg, så kan jeg bli Mr. Walker, da, en vanlig mann. Mm. Så det er også en sånn side, men det er klart den logoen som Christian Blom designet var jo jævla genial, altså den har jeg brukt mye. Ja, ja. Ok, la oss gjøre noe ordentlig greier da. Er ikke det ordentlig? Dette er sånn podcast. Det er sånn alle podcaster, vi skal kanskje gjennom noen faste poster og noe greier. Ja, litt rand, men det er ikke egentlig så viktig. Det viktigste for meg er at jeg får spurt om de tingene som jeg er mest interessert i. Og så er jeg jo gammel, så for meg så er det sånn var det... Nå kommer jeg på noen greier. Si ting. Spilte du i det her bandet som spilte med støvsuger på kølla? Ja. Du gjorde det? Ser du? Da var jeg helt... Ja, det var Gartner Lorsen, hvor vi hadde Kristoffer som sang. Han hadde en såkalt genital synt. Ja, ja, ja. Så det var på den tiden han fortsatt hadde forhud. Ja. Så hadde han ganske gud av det. Rest in peace til forhuden. Ja. Vår herre skaperen hadde vært veldig gavmild med forhud. Han hadde fått forhud for 7-8 personer. Så når han da hadde en støvsuger og brukte den på forhuden, så ble det en sånn fin sånn flappa-flappa-flappa-lyd. Så man kjørte noe sånn, kjørte litt facer og kule effekter på det. Så ble det... Men en veldig fint tilskudd, ja. Ja, ja. Ja, nei, det er jo helt fantastisk. Det var bare det jeg lurte på. Ja, nei, det er det. Har du stort sett vært i sånne band som har bare, en eller annen sitter på et narspill og bare sier sånn, ja, men la oss bare smøre oss inn i krem, og så bare spiller vi sånn, og så gjør vi det? Eller liksom, hvorfor har ingen voksne vært til stede? Nei, altså vi var jo relativt unge når vi begynte da, så det kan jo være noe av grunnen til at det ikke var noen ansvarlige voksne personer, men altså når vi startet Gartnerlosjen på videregående da, så var det jo ingen av oss som kunne spille, så vi hadde en slags
ganske klar idé om å prøve å ta fokus bort fra det musikalske med litt sånn scenepåfunn og show og tekster. Så det har vel fulgt med siden at man har en veldig klar bevissthet om at man skal prøve å skape underholdning på et eller annet vis, eller ja, ja. Koste hva det koste vil. Og akkurat de kremfjes-greiene kom faktisk fra et narspill, eller ikke narspill, selve festen, tror jeg. Det kunne jeg ha gjettet. Det var Garten Norsens julebord i par og 90, når jeg bodde i et kollektiv på Nordstrand, og vi da hadde julebord i midten av sommerferien. Og da gikk vi julebok, selvfølgelig, i nærområdet. Og da var det noen av oss som hadde krem-masker da, på barberskum og bordtennisøyne. Ja. Så og måtte da ledes rundt, så jo jeg kunne ikke se noen ting. Men det så jævla bra ut, så jeg fant ut at det kunne bli kult sceneantrekk og coverbilde. Ja, ja, ja. Mm. Hvordan er det i sommervarmen og sånn? Renner ikke den der kremen etter hvert? Barberskum regner, vet du hva, det der husker jeg ikke så godt. Altså, det høres upraktisk ut da. Ja, det var vel på scenen, så var det vel først og fremst Kristoffer som hadde det. Ja. Og han hadde da, en periode så hadde han da kroppen smurt inn med barberskum, og en kalkun på hodet, og så en høne på hver hånd. Ja. Så var det en gang vi spilte i Larvik, hvor han var backstage, som da bare var... Det var ikke noe skille egentlig mellom scenen og sal. Det var bare hengt opp noen tepper, og så sto forsterkerne våre mellom. Og så gikk han backstage for da å ta seg, smøre seg inn med barberskum, ta på kalkunen og hønene, og da bordtennisøyene. Alene, for vi hadde ikke noe folk til å hjelpe oss med det. Så når han da hadde fått på seg alt dette her, så jo ikke han en dritt lenger. Så han skulle prøve å komme seg på scenen, og han hørte jo bare jævla mye, vanvittig mye lyd, og skjønte ikke hvordan det skulle gå. Og vi står og spiller, da, lurer på, kommer ikke han og synger sjangen snart? Liksom? Så ser jeg bak meg, så sitter en naken fyr innsmurt i skum med kalkun på høyet opp, på skrev, så over bassforsterkeren min og kommer hverken frem eller tilbake. Det var et av mange gode minner fra den tiden. Oi. Det er Larvik et nøtteskal, det. Det er ikke siste gang noen av oss sitter over skrevs på en bassforsterker i Larvik. Er du fra Larvik, eller? Jeg er fra Larvik. Du er fra Larvik? Ja, ja. Det er ikke noe leik, det. Nei. Oi, oi, oi. Jeg hadde jo noen planer om hvor vi skulle med alt det her, da, men jeg føler at i dag får vi bare ta det som det kommer. Ja, jeg har jo satt deg litt ut ved at jeg prøvde febrilsk da, å vise hvor mye respekt jeg har for hiphop-sjangeren, ja. Ved da også ikke møte opp i alt jeg har tatt tid. Ja, så da hører jeg til historien at du var litt livredd for Kenneth Berg. Ja. Og vi måtte passe på at ikke dere to var i samme rom. Og Kenneth var jo livredd for deg også. Ja, ja, ja. Så... For han fikk jo ikke historien om at det ikke egentlig er bæsjeskjegg. Nei, det er jo noe med det. Uiniske grønne. Oi, oi, oi. Hva tror du om... Tror du menneskene kommer til å lande på Mars neste 20 år? Nei, det tror jeg ikke. Tror du ikke det? Nei. Tror du vi kommer til å gjøre det helt tatt? Nei, egentlig ikke, men... Hadde du hatt lyst til å flytte til Mars hvis man kunne gjøre det? Nei. Det er så mye spennende der oppe. jeg tror det er litt... jeg tror det fort kan bli litt kjedelig. Litt kjedelig mat. Så kan jeg liker jo å gå turer og sånn, i luft og... Jeg har liker luft. Sånn, ja. Nei, det er mange ting jeg ville savnet på Mars, ass. Ja, ja. Mhm. Men det er jo mange som vil det. Nima ville det, ville han ikke? Jeg tror han sa at han var gira på det der. Hvem er det, ja? Nima er... Han er norsk astronautkandidat. Ah, ja. Sånn at han... Astronautkandidat? Han kan bli... Oh, ja, astronautkandidat. Veldig mest sannsynlig så kommer han til å bli første nordmann i verdensrommet. Ja. I 2024, tror jeg det er. Ja. Det var egentlig hemmelig, men han spoilet det på vår podcast. Ja, så jeg tror desember 2024 er liksom da han har launch date. Det ja. Var egentlig tidligere, men det her systemet er russisk. Og Russland var mye kløning rundt i Europa her en stund. Ja, noen ville sagt at de kløner litt rundt i Europa enda. Ja. Så det stoppet litt opp. Men nå er det nye ting på gangen da. Så nå ser det ut som at det blir 2024. Jeg tenker jo at hvis man
skal finne en gruppe av befolkningen hvor det er stor sannsynlighet, eller større sannsynlighet for at det er folk som har lyst til å dra til Mars, så er det sikkert lurt å lete blant, nettopp blant astronauter, da. Ja. At det er mest... Det er nok veldig smart. Ja. Eventuelt folk som er glad i å være på stranda, da. Det er mye sand der, vet du. Ja. Og sola er varmer. Men folk som er glad i å gå på stranda er jo som regel ikke i en astronautdrakt, da. I en romdrakt. Nei, liksom. Men da må jeg sette permissen, da. Da må det jo være 50 år etter kolonisering av Mars. Mm. Så på Mars så er det Total Recall. Der er det barer, damer med tre pupper, alle kjører sånn litt lave, veldig skranglete Mars-biler. Ja. Jeg tror det er litt sånn tidkrevende å komme dit, ass. Skulle vi klare å komme til Mars helt, ass. Jeg tror jeg ikke har gjort en håndvending og så få på plass alt det andre greiene. Men, jo da, det ordner seg. Ja, det er mulig, ass. Jeg kunne greie på det, dette. Nei, ikke heller. Jeg bare vet at det er noe med... Fordi at man, når man ser på sånn skoleplansje over galaksen, solsystemet, ja. Over solsystemet, så ligger jo bare alt som sånne prikker bortover. Og så da er det veldig kort fra den ene kula til den neste kula. Mens i den virkeligheten, så går de jo rundt sola i forskjellig hastighet og baner og sånn. Jo. Og kanskje de går liksom sånn, den går sånn og den går sånn. Sånn at til Mars så er det bare en gang hvert andre år du kan dra. Ja. Fordi at de må liksom være, jeg tror det tar 6 måneder, og da må de liksom dra fra jorda og time det til når Mars er liksom, så den raketten da treffer den der bønna. Mm. Og da er det jo 2 år til du kan dra hjem med nå. Ja. Så det er jo ikke sånn at du kan bare, Norge det er ikke mer, jeg vil dra hjem. Nei, så tror jeg tror det er ganske kostbart da, det hele systemet. Det er en stund til vi har noen sånne lavpriskjeder som driver og opererer med noen sånne der 399 kroner billetten opplegg. Ryanair? Ja. Så kan du få ståplasser og sånn. Han der Ryanair-høvdingen, han prøvde å få innført ståplasser på Ryanair-flighten. Hans strategien hans, det er jo også bare å komme med sånne helt outrageous forslag som han aldri har tenkt å gjennomføre, bare for at han vet han får masse presse på det. Kan han, så slipper han å ha noe PR-budsjett. Han lurer han der. Ja, det kan han kjenne. Mhm. Ja, det har jeg ikke tenkt på. Jeg bare tok det for god fisk, at han faktisk mente det. Nei da. Jeg hørte han snakke om, og da var det liksom, han hadde liksom begrunnelser og sånn, men det er jo sikkert for at han ikke er helt blåst. Han er litt sånn luring, altså. Hva hadde vært, hvis du skulle forandre en ting med flyselskapene, hva hadde det vært? En ting med alle flyselskaper, liksom? Ja. Jeg ville gjeninnført det der flyet som eksploderte hele tiden. Concorde? Ja. Ikke de der Boeing-greiene, nei. 737 Max? Mm. Nei, for de eksploderer ikke. De bare er på vei opp, og så bare, nei, her er det noe gært, og så gjør datamaskinen at de styrter. Da har du en kjempelang vei ned før det går til helvete. Ja. Jeg vil at hvis det skal gå til helvete, så skal jeg bare ikke skjønne noe, så bare eksplodere hele flymaskinen. Jeg hadde en sånn der idé for noen, det er noen år siden, da, men det kanskje var enda mer hassel med de sikkerhetskontrollene, men at man kunne innført et sånt parallellsystem med flyplasser uten sikkerhetskontroll for de som ga faen, da, som tenker at risikoen er ikke så jævla stor uansett, og så er det maset er så jævlig at jeg er villig til å ta sjansen på at de sprenger det. 100%, og de som absolutt må kapre det flyet, de får det til uansett, vet du. Men altså, min sånn største sånn flyplassirritasjon, det er at hvis de skal ta fra meg deodoranten min, og så kan jeg gå inn på biffrestauranten, bestille en biff, ta med biffkniven i lomma og knivstikke noen på flyet, det er på en måte litt sånn bakvendt frustrasjon for meg. Ja. At den deoen er livsfarlig, men biffkniven, den får du servert rett før du skal inn i flyet. Så det hadde vært den tingen du forandret på flyselskapene? Ja. Jeg hadde gjeninnført det eksploderende flyet, ja. Og Egil hadde innført da at det ikke var så farlig på noen steder. Ja, altså det måtte vært en helt parallelt system da, egne flyselskaper som opererte på, så hadde egne flyplasser for folk som var mer risikovillige da. Men kanskje, og da kan jo det nesten være sånn at flyene parkerer bare ved siden av bilene. Du trenger jo ikke noe mellomledd. Du kan kanskje, bare gå rett frem, bare parkere her, og så bare gå rett på flyet. Du må ha billett, og du må... Ja, men du kan også ha en dame, og så bare si...
Billett, det er jo internett, du kan bare ha inn på... Ellers kan det bare være billettkontroll av og til, da, sånn at det plutselig er, ja, da er det billettkontroll. Ja. Altså. Og det er når du går av på Mallorca. Jeg tenker jo også, ikke sant, det ville jo vært, da ville det blitt så lett for terroristene, så det ville ikke vært noe utfordring, så det ville vært flaut å være terrorist som drev og sprengte sånne fly, ikke sant? Ja, ja. Da er du en taperterrorist. Ja. Så det er jo det er mye tryggere. Ja, ja. Og da vil jo de terroristene med litt ambisjoner, de vil jo godt for de flyene som har sikkerhetskontroll. Selvfølgelig, selvfølgelig. Det er helt genialt. Som jeg allerede har sagt, all min research er sånn der slutten av 90-tallet. Ja. Uansett hvem du har her, eller? Ja, uansett om ikke de var født. Hvis de er født i 2004, så... ja, det skjer jo det. Det er jo ikke lenge siden i det hele tatt vi hadde noen som var født i 2004. Når Kristoffer Schau skulle dele ut Spellemannsprisen til Covenant, det her var sikkert slutten av 90-tallet, kanskje til og med midten av 90-tallet? Nei, det var jo Spellemannsprisen 99, så det var i 2000. 99, ja. Mm. Hva er det som skjedde for noe? Det er jo, for jeg var en av de som, da var jeg kanskje sånn 18-ish, og jeg husker liksom, når det skjedde, jeg synes det var så sykt spennende, det stemte. Var det noe som var planlagt, eller var det random, eller vet du hva som var tanken bak det? Ja, jeg vet jo det. Så, vi, Black Debatt, ble jo nominert til prisen for første skiva var, Tungrock-prisen. Og den dagen vi fikk høre det, så da øvde vi, hadde øvingslokalet samme sted som Kristoffer, så vi møtte han på øvingslokalet, og så fortalte vi at, du, faen, vi er nominert til Spellemannsprisen og greier, og han gratulerer, sånn, og så stod han og tenkte seg litt om, og så sa han, ja, men den, da får jo dere prisen da, for den prisen skulle jeg dele ut, sånn. Ja, ja, ja. Så det var liksom, han, vi hadde avtalen med han fra første dag om at han skulle gjøre det, og så var også avtalen da at han skulle si gratulerer, Black Debatt, hvis det ikke var vårt navn som stod der, sånn at vi visste om det egentlig var... Om det var ekte eller ikke. Ja, om det var vår pris eller ikke. Ja. Så vi satt der, og det var jo litt spennende, liksom, hele greia. Vi visste at vi skulle få den, men ja. Så sist så står han der og sier, og prisen går til, og sier han gratulerer, gratulerer, og sier han gratulerer tre ganger da, for at han klarer ikke å komme på hva vi heter. Ja. Fordi at han står der med en lapp hvor det står The Covenant med kjempebokstaver. Ja. Så vi reiser oss på andre gratulerer og spretter champagne og begynner å gå opp mot brua uten noen form for musikk da, for det var jo, de lager jo selvfølgelig bare musikk til de som faktisk har vunnet. Ja, ja. Så det var ganske artig, ass. Han kom heldigvis på en dame, og så ser man i TV, altså det TV-opptaket, så ser man at det er en sånn dame som driver og trekker ham ned i venstre bildkant, og liksom sier, det er feil. Og ble kommet noen Mugne? Ja. Ja, for det slår meg som kanskje et band som ikke er sånn kjempehumoristiske... Nei, altså, de er nok mindre sånn der uttalt humoristiske enn det vi er. Det tror jeg også. Ja. Det kan vi si ganske sikkert. Mm. Hvis du skulle gjort et sånt stunt på nytt, hvem band hadde du byttet ut da? Vi prøvde året etter, skjønner du? For da var det Alex Rosén og Beate Slotte Lunde som skulle dele den ut. Tungrocksprisen. Da hadde vi ikke gitt ut noen plate. Men vi skulle være der på Spellemannsprisen, for da lagde vi noen TV-serier for noe som heter Metropol TV. Ja, ja, ja. Så vi var liksom rundt og lagde en sånn TV-serie forkant av den neste platta, vet du, Welcome to Norway. Så vi prøvde å få dem til å dele ut prisen til oss igjen, da. Og Beate var helt klar. Hun synes det var kjempe, men Alex feiget. Det hadde vært så... Og det verste er at det er kanskje kjipt for Spellemannsprisen, eller liksom sånn, de jobber jo sikkert for å ha sin integritet og alt det der, men sånn presse- og promomessig, så var jo det sånn, jeg husker jo fortsatt det 20 år etterpå da. Ja. Så sånn sett så var det sånn, de burde egentlig bare være glad for det stønte. Ja, på en måte så er de jo det, vet, for de trenger jo at det skjer noe som, ja, ja. Man kan dra fram på sånne der jubileumssendinger og sånn, fortelle om, husker du den gangen? Og, ja, ja. Ja. Det er jo samme med, når vi hadde Tommy T på podcasten, så snakker vi om når de liksom hadde det
Take Nova, hvor de rappellerer ned fra taket på, det er vel Hit Awards kanskje, noen år tidligere, liksom. Det også sånn ikonisk sånn der, prisutdelingsøyeblikk, da, som er sånn, alle som var litt over ungdom på den tiden, husker det fortsatt, liksom. Mm. Det var helt sykt. Og som de selvfølgelig også har gjenskapt Spillemannsprisen 2017 eller et eller annet, da, gjort det på nytta, da. Like bra, og like gøy. hvordan havnet det på Kongen Befaler? Det var noen... Jeg tror de opererer med en eller annen form for byrå eller noe sånt som hjelper dem å skaffe gjester. Er det samme som er til Paradise Hotel og sånn? Det vet jeg ikke. Men jeg ble i hvert fall... Sånn som jeg husker det, så var det noen som kontaktet meg og spurte om jeg hadde lyst til å være med. Ja. Og så synes jeg den serien var ganske gøy å se på, så den sa jeg ja til. Ja, ja. Og da var det vel egentlig den prosessen mer eller mindre ferdig. Helt perfekt. Hvordan var det å være med der? Det var gøy, men det var litt frustrerende også. Det var som... Jeg ble skuffet med meg selv, egentlig. Jeg synes jeg kanskje var litt lat. Men det var jævla corny, for at man, liksom, man får den jævla oppgaven, ja. Så vet man aldri om det er en oppgave som tar 8 sekunder, eller om det er noe som jeg skal 8 jobbe med. 8 timer, liksom. Ja, eller 8 måneder. Ja, ikke sant? I hvert fall et par måneder, da. Så det er litt vanskelig å omstille seg og være helt på med en gang, og så klare å gjøre sitt ytterste når det viser seg at man må gi alt i det lille øyeblikket, da. Så er jo noen av greiene er jo jævla fæle, liksom. Sånn der, ja. Man skal lage disse her filmene og sånn. Jo nærmere det kommer opp mot det å være moromann, liksom, jo verre blir det jo. Ja. Så det var veldig både, det var utrolig kult den perioden vi gjorde opptakene i Drammen Teater, fordi at det var midt under første koronanedstenging. Ja. Og alt uteliv var stengt, og det var jo ikke noe alkoholsalg i butikken en gang, så vidt jeg husker. Altså, det var liksom, plutselig kunne vi dra til en annen by, og man kunne møte folk, og man kunne ikke gå på byen de første gangene, men vi kunne i hvert fall sitte og drikke litt vin på hotellrommet, da. Mm. Så det var liksom, det var helt vidunderlig, hele det. Ja, ja, for da var det med publikum, ikke sant? Nei, det var ikke med publikum. Nei, det var ikke, det var null publikum. For vi var der på... Men det synes jeg egentlig bare var deilig, altså. Jeg synes det er helt kult å gjøre sånn brille og TV uten publikum. Ja, ja. Kjør på med bokslater, helt... Ja. Og så er det sånn som, for jeg har jo, hvis jeg skulle sagt ja til et TV-program, så hadde det vært sånn Kongen Befaler er på toppen av min liste, da. Ja. Men jeg føler at det er så lett å bli lurt, at man liksom tenker at man er smart, men ja. Så overanalyserer man ting, og så er det veldig mye som er sånn der, ballen var bak deg hele tiden, eller liksom, sånn, det ligger noe under, eller liksom, så det er sånn, når man da panorerer med det kameraet, bare, se, det står en tralle her hele tiden, han kunne ha brukt den til å løfte, ikke sant, så det er sånn der, det er litt sånn sneaky, jeg hadde kanskje blitt litt muggen av den der, helvete, hvis det var sånne der enkle løsninger på det. Ja, det er litt dritt, og så er det, faen hva jeg skulle sagt igjen. Og så den der pling på bjella raskest, og så begynner man å tenke, raskest, skal man gjøre det nå, eller hva, og så er det noen som bare pling med en gang, for at de har ikke noe analyse da, det bare skjer på en måte. Og så vinner de, og så de som tenker for mye, de bare, det er ikke noe pokal på deg, liksom. Nei, altså det er liksom litt sånn både og, men det er jo jævla moroprogram, da. Ja, ja. Jeg synes det er det moroste, hvis det er et ord. Hvordan er det å være med på brille? Er det smarting? Ja, jeg er akkurat så smart som jeg virker på TV, alt det. Ja, ja. Men det er ikke, brille lages ikke lenger, så vidt jeg vet. Nei. Altså, jeg ser ikke på TV nesten. Nei, altså det ble laget siste jeg var på, i hvert fall for noen år siden. Ja, ja. Så jeg har ikke hørt noe fra dem. Men følte du at det var liksom et program som passet deg? Ja. Ja. Det er jævlig gøy å være på. Ja, ja. Det er sånn superlett og kul form, og så er det mye, mye morsommere type oppgaver enn på det, Nytt på Nytt. Ja. Som er liksom, jeg føler det er mer...
bare sånn repetisjon av de samme vitsene, egentlig, av, av Senterpartiet er bønder, og Kristelig Folkeparti er så superkristen, og FRP er rasist, liksom. Det blir så forutsigbart. Ja, eller når du har kvernet 25 år i den grøten, så kan det hende at det blir litt mye av det samme, ja. Ja. Jeg skjønner hva du mener. Men man må jo ha respekt for the hustle også. Vi gønner på det, ikke tenk på det. Nei, shout out til kongenbefaler. Ja, nei, til Nytt på Nytt, og det er full pakkes. Alle sammen, ja. Shout out til alle sammen. Ja, Jon Almås, og han var bra, han og han gamle kongen og nye kongen, og alle er flinke. Ja, ja, skål for bursdagbarnet. Mm. Hva synes du om TikTok? Jeg synes TikTok er ålreit. jeg liker nok TikTok bedre enn sånn type Instagram og kanskje Facebook og sånn. Men liker du bedre TikTok enn livet? Nei, jeg synes ikke livet er kulere. Ja. Mm. Jeg synes TikTok er mindre kult enn livet jeg også. Ja. Men det er mitt favoritt sosiale medie. Ja. Men har du kontakt med folk, holder du kontakt med folk gjennom TikTok? Via TikTok? Ja, eller bare ser du på ting? Holder du styr på hvem som deler ting og sånn? Jeg bare er i den der hovedfeeden. Og, jeg også. Ja. For du har jo liksom, du har en todelt feed, så du har en feed som er bare folk du følger, ja. Og så har du en som er 100% algoritmebasert, hvor du bare gir deg mer av det du responderer det bare, på. Det er bare den jeg er jeg på. Jeg også. Det er jo det beste. Og nå er det sånn at kjæresten min, hun er sånn, hun kan ikke være i samme rom som meg hvis jeg sitter og surrer på TikTok, liksom, for at det, min attention span er så dårlig, da. Jeg sitter helt seriøst bare sånn, det er ett sekund av hver video, det skal liksom være helt sykt for å fange oppmerksomheten min, sånn at jeg ser liksom 5 sekunder eller 15 sekunder eller mer av det, da. Altså, men så akkurat det aspektet ved det, da, er kanskje en sånn ting jeg ikke liker så godt med TikTok. Det er helt sykt. Ja. Og sosiale medier, det er at jeg liker jo ikke sosiale medier totalt sett, egentlig, sånn, hvis jeg løfter blikket litt opp fra det. Jeg savner radioteater, jeg. Var det Podimo, eller en eller annen sånn podcast-tjeneste som skal starte opp og lage radioteater nå. Ja. Så der er ja. Ja, ja. Frank Kjosås skulle spille en eller annen stor rolle i noe greier. Yes. Så det er en satsning som er for deg. Jeg vet ikke. Eller så finnes jo alle radioteater. Jeg tror det finnes i podcast-apper fra før, på NRK. Ja, gamle NRK. Ja, det er helt rått. Men du har kanskje hørt episodene før, så... Ja, det er noe med det, vet du. Ikke alle. Nei, når det begynner å bli sånn der Shakespeare fra 60-tallet og sånn, det er sikkert noen huller der som det går an å hoppe ned i. Ja, ja, det går. Hadde radioteaterformatet vært noe å flytte inn i musikken din? Ja. Du kan jo si at sånn som The Wall da, med Pink Floyd, det har jo islett av radioteater i seg, tenker jeg. Så det har jo lekt med radioteater virkemidler uten at jeg kan komme på. Jeg husker jeg hadde en sånn, den der andre plata til Bare Regelband, sanger fra Bare Regelby, det skulle jo egentlig vært mer radioteater, men jeg synes det var litt pes å lage det. For da var du alle stemmene og alle karakterene selv, eller? Ja, det skulle vel vært det da. Det var liksom Kardemommeby rip-off. Ja, ja. Så egentlig så stranda det litt på at jeg ikke ville fått lov til å bruke de parodiene på egne låtene. Det var en sånn harskake baker og noe greier. Ja, ja, det er fort gjort. Som ikke ville vært fått lov til å bruke da. Så ble det litt annerledes. Føler du at du ofte blir sensurert? At jeg blir sensurert? Ja. Nei. Det føler jeg vel ikke. Nei, ikke heller. Ja, det aller beste, og det her er litt sånn tips til deg til videre, når man skal lage podcast, så er det viktig å spørre spørsmål som man kan svare ja eller nei på. Ja, at man kjører mye av det. Veldig mye av det, helst så mye som mulig. Ja, da får du inn veldig mange spørsmål. Ja, mange spørsmål. Da slipper man alt det andre greiene, alt den pratinga. Det blir så mye prating til slutt. Kan vi spørre deg et av spørsmålene til Kenneth Berg? Det kommer jo litt an på hvordan det er formulert, da, sikkert.
hvis det går liksom konkret på hva jeg har gjort i karrieren min og sånn. Ja, det gjør det. Så blir det jo verre. Hvor lenge kan du fortsette å være idrettsutøver på toppnivå? Ja, skal vi se, forutsetningen der er jo at jeg da er en idrettsutøver på toppnivå, altså man tenker at jeg er at artistkarrieren min er en slags form for toppidrettsutøvelse. Det blir jo litt søkt, siden det er liksom kanskje ikke på et toppnivå uansett, men på det nivået jeg er, så kan jeg på nok... På toppen av ditt nivå? Ja, på det nivået jeg er, kan jeg nok være ganske lenge. Ja. Det har nok mulighet både til... Mange måneder, eller? Skal vi se, nå begynner jeg å nærme meg 60. Ja. Så jeg må jo ha... Må ha en 25 gode år igjen, tenker jeg. Ja, ja. Ja, faen, det er optimistisk. Ja. Nei, da sier vi det sånn. Ja. 25 år til med karriere, det blir spennende. Hvordan holder du deg oppdatert i en verden som beveger seg så raskt? Ja, holder meg oppdatert. Jeg leser en papiravis om dagen. Det var et blad i den, så leser, titter jeg litt på nettaviser. Nå tenkte jeg på sånn, hvordan treffer du... Men la meg spørre et ekte spørsmål da. Ja. Hvordan, fordi sånn som datteren min er skille, fan. Jeg klarer ikke å skille de ekte fra de falske spørsmålene mine. Jeg blir alltid så overrasket over at det har liksom vært en lang bolk med ting som ikke har betydd noe. Nei, det er ingenting. Ingenting er ekte egentlig, nei. Når alt kommer til alt. Men det må liksom holde seg aktuell da. I en verden som går så raskt. Når man snakker om TikTok og alt, det er sånn... Og liksom sånn, med tanke på sånn som datteren min synes du er dritkul, og hun får med seg musikken din, og hun liksom er oppdatert på det, på samme måte som at jeg hadde den samme opplevelsen når jeg var liksom i slutten av 10-årene. Hvordan har du klart å holde den der gående hele veien i så mange år da? 30 år liksom? Ja, det er jo... Og hovedsakelig så er det jo bare at Arne går mot døra er gaven som bare fortsetter å gi da, for det handler jo ikke om at jeg holder meg oppdatert, det bare handler om at den treffer stadig generasjoner, og så har Bæsj i skjegget vært litt påfyll, men det er ikke så innmari mye annet av det jeg driver med som treffer så mange kanskje, men klart, det er sånn som Black Debatt var ute på, vi slapp en skive i høst og var på turné, og det gikk jo bedre enn egentlig noensinne. Sånn 25 år inn i karrieren så er jo det ganske overraskende at vi kommer liksom med kanskje vårt beste album og treffer bedre enn noensinne, så det er, men det er jo ikke mitt, det er jo ikke min fortjeneste, det er jo det andre. Men hva er ditt tips til alle de norske rapperne som sitter og ser på det her? Jeg synes de skal... Fortsette å rappe og prøve å utvikle seg videre som rappere og jobbe med det liksom. Og lage en hit og så leve på den? Ja, det er jo egentlig gull, men det burde de kanskje ha gjort allerede da. Ja, det er sant. Fordi jeg gjorde det når jeg var 20 liksom. Ja. Min analyse av det kan hende jeg tar 100% feil, og at det er bare sånn, nei, det er ikke sånn det er i det hele tatt, men det jeg opplever er at det er en ekte genuinitet i det, og at du på en måte lager musikk som, og prosjekter som du synes er gøy for din del. Det er ikke sånn at du setter deg ned og tenker, hvordan skal jeg få flest mulig folk til å lære? Altså, du gjør det for deg og din genuinitet, og derfor tror jeg det fungerer så bra. Ja, så i hvert fall at det utgangspunktet er jo absolutt sant. Jeg lager det jeg har lyst til selv, og ut fra en egen interesse. Nå driver jeg og lager bare egenbandplater, ja. Eller i hvert fall masse låter, og kanskje noen plater, men jeg vet ikke om jeg kommer til å gi det ut. Jeg bare driver og spiller inn helvete så mye musikk. Ja, så gøy. Sitter på loven hver dag, det er derfor jeg ikke møtte opp i dag, jeg dro og spilte inn noen låter i scenen. Ja, ja. Så jeg lager helvete så mye musikk, og har ikke noe klar plan om det hele tatt skal slippes. Og noe av det her er sikkert temabasert og sånn. Ja. Så hva er det viktigste temaet du mener at bør belyses i samfunnet nå? Gjerne gjennom litt morsom musikk. Det viktigste temaet i samfunnet nå, det er jo et par viktige ting, men jeg har med altså på en måte sette klima øverst i en slags sånn der hierarki av viktige ting, da, synes jeg det kommer jævla høyt. Men det er klart,
skulle det blitt en atomkrig for eksempel, så blir jo kanskje det klimakrisen ikke så presserende lenger. Og så er så spørs det jo liksom hvor mye man kan få gjort med de tingene uansett, så det, kanskje det er viktigere å diskutere ytringsklima, jeg vet ikke. Det er masse ting å, det er masse ting å ta tak i. Ja, ja. Prisene på strøm er jo blitt veldig høye, vet du. Mange som klager over det. Har de det? Ja, men det er de som klager så fælt over det, det er ikke de har tenkt over. Det er jo at det kunne vært enda dyrere. Det hadde vært enda mer. Det er veldig sant. Ja. Og dessuten så... Det kunne vært enda dyrere enn det igjen også. Ja. Og det hadde vært ytterligere verre. Ja. Og så er det andre som har det billigere. Og det er jo enda større problem enn at det kunne ha vært verre. Ja, altså det er altså hvis det, hadde blitt for, hvis det blir for billig, så kommer folk til å bruke så mye strøm, og det går jo utover klima igjen, ikke sant? Ja. Mm. Så, og hva er løsningen på det problemet? Nei, altså kanskje prisen er akkurat passet sånn som den er. Ja. Nei, det er ikke noe... Det er mulig da. Det er ikke sikkert, men det er mulig at prisen er akkurat passe, selv om tilsynelaten er veldig høy. Ja, ja. Kan det være at den er akkurat passe. Ja, det ser du. Og det her er jo da, når man trenger tematikk til den nye skiva di, og lage en låt om at strømprisen faktisk egentlig kanskje er rettferdig. Ja. Nå er det jo akkurat det at er det en ting jeg ikke trenger, så er det ideer til flere låter. Ja. Jeg trenger nok heller evnen til å kutte bort noen av de låtene jeg allerede har laget. Så. Men hvordan kommer ideene? Det er AI, rett og slett. Jeg var ganske tidlig ute med, og jeg har utviklet et dataprogram for de 15 år siden. Bare egen.exe? Jeg har et Excel-ark med masse, med en makro med, som bare gir meg en oppgave hver dag. Så det er ikke noe problem. Jeg setter meg ned hver morgen med makroen, får en oppgave, lager en låt. Ja, ja. Spiller inn en skisse, og så ser vi om noen dager om det er noe verdt i. Og da dømmer den rett og slett om den er bra nok eller ikke? Nei, jeg dømmer. Du dømmer, ja? Ja, jeg får en oppgave, ja. Og så skriver jeg en låt basert på oppgaven. Og så dømmer jeg selv om det er bra nok eller ikke. Ja. Veldig sjelden er det bra nok. Ja. Ytterst sjelden. Har du noen gang... tror du at det går an å lage den perfekte sangen? En sang som bare er sånn... Når du lager den så bare, ok, dette her kommer til å bli number one hit i hele verden. Men er det definisjonen på den perfekte sangen? Nei, det er sant. Det er jo sant. For det er jo... Og så er det jo hvor lang levetid er det noe sånt man har? Hvis det blir sånn number one med en gang? Ja. Så er det jo veldig sjelden, eller er det det? Jeg tenker den perfekte sangen er jo sangen du alltid vil høre, men som du aldri går lei av. Da må det være den perfekte sangen. Ja, ja. Ja. Og hvem sang er det? Ingen som jeg kan komme på. Nei, det blir Wichita Line Man med Glenn Campbell. Jeg svarer Last med Frank Ocean. Hva svarer du konkret? Jeg svarer Ruverdalen. Ruverdalen? Ja, hans gamle rapgruppe hadde en låt som... Ligger den på strømmetjenestene? Det ligger en bootleg-versjon på YouTube. Det gjør ikke Ruverdalen. Skal sjekkes ut. Ja, det ikke gjør det. La oss heller brenne videre til vårt første faste segment. Slutt med en jævla nikking. Vi brenner videre til vårt første faste segment. Det her er, hva er din favoritt-tatuering? Jeg er jo medlem av to av Norges minst tatoverte band, Black Sabbath og Tulsa Doom. Jeg har jo ingen tatoveringer, noen av oss. Jeg har en... Vet ikke, er det en tatovering? Ja, det er klart det er en tatovering. Det er jo for så vidt en tatovering, men det er jo en piksel, liksom. Ja. Men jeg hadde en plan om å tatovere en brødskive en gang. Det synes jeg var gøy. Så det er en av de tingene jeg aldri har gjennomført. Ja, ja. En av drømmene i livet. Men hva slags pålegg skulle det vært på den brødskiva? Jeg tenkte kanskje det skulle være uten pålegg. Bare en tørr? Ja, tørr. Ikke smøringa? Ikke smøringa. Helt sykt. Mm. Men det er jo helt genialt. Det er min favoritt-tatuering også. Ja, har du en du kan vise meg? En brødskive? Nei, men tanken på å ha en tørr brødskive, med kanskje bare sånn, noen smuler ved siden av. Ja. Den er fin. Jeg liker den godt. Hva synes du om ideen, Roy? Jeg tror jeg ville hatt bare smulene, for å på en måte vise at jeg er sulten. Ja, det kan jo være at det er det der, at dette her er faktisk en smule fra det imaginære smørbrød. Men er det en tatuering på ekte, eller er det bare... Det har vært en nål inn i bildet, men det er vel sot?
Ja, men det holder. En svidd nål gjennom der. Ja, nei, jeg skal ikke spørre noe mer om det. Nei. Det er sånn som kan skje, og da blir det, en tatuering. En prikktatuering. Jeg har en prikktatuering, jeg også. Jeg har en prikk her, ser du? Ja, litt større prikk. Den, ja, den ble bold. Den ble litt større, ja. Og så ble den ble en liten strek, egentlig. Men den er rett og slett inspirert av din prikktatuering. Yes, prematur inspirasjon. Ja. Det er for 20 år siden så tatuerte jeg en kompis av meg, og så da var jeg ikke så dreven. Nei. Og så la jeg... Så er det sånn at du liksom... Du var så skjelven på hånda at når du tatoverte han, så plutselig så traff du deg selv. Det, det er nesten like klønte. Nesten like klønte. Eller skulle du teste ut? Nei, jeg la bare fra meg maskinen, så har den en sånn tralle hvor du har alle tingene. Og så la jeg den maskinen liksom på kanten. Wow. Og så skulle jeg plukke opp et eller annet, jeg skulle gjøre et eller annet. Og så på den tiden så var det sånn fotpedaler, ikke sant? Ja. Som der da maskinen går, og så har jeg foten på den pedalen, og så skal jeg ta tak i et eller annet, og så stikker jeg meg på den, og da skvetter jeg, så da kjører jeg et lite sånn. Så da prikker jeg rett og slett. Det er ganske komisk, det er jo liksom filmmateriale. Ja, det er Benny Hill, liksom. Tarantino kunne også sikkert fått noe ut av det. Ja, hvis det hadde vært Tarantino, kunne hatt den praten rundt det, om den historien. Ja. 45 minutter med praten rundt den tatueringen. Det gøyeste er jo at den kunden som jeg hadde da, eller han som jeg tatuerte, det var Sirius, som endte opp med å vinne Norske Talenter noen år senere. Første Norske Talenter-runde. Ja. Så derfor har jeg den prikken. Ja, minneprikk. Ja. Minnestrek. Så det, i dag så er det min favoritt-tatuering. Klart. Vi må gønne på videre til vårt andre faste segment. Det her er Fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø, man. Er det isoboden? Jeg er isoboden. Fortell om en gang som du holdt på å dø. Yeah. Jeg vet ikke helt hvor nær jeg var, ass. Men det var en gang vi øvde med, skal vi si, et band som heter Reidar Roses Orkester. Så vi spilte sånne gamle norske slegere og sånn, så øvde vi... Vi skulle bare ha en sånn one-off spilljobb et eller annet sted. Så øvde vi noen gamle bomberommer, sånne der fellesarealer på en blokk oppe på Bøler. Og så vi drev og spilte, og så skulle vi bytte instrument med Per Øystein, så spilte vi bytta på å spille bassgitar. Så jeg tok imot gitaren mens jeg fortsatt holdt på bassen, og så var det noe sånn overledningsgreie. Så i det jeg tar og griper om gitaren, så låser hendene seg rundt begge gitarhalsene, og så får jeg strøm tvers gjennom kroppen, da. Og klarer ikke å slippe, og bare faller omkull og skriker som jeg aldri har skrek for. Liksom. Heldigvis skjønte Per Øystein hva som skjedde, sånn, skjønte det godt nok til å skjønne at han ikke skulle prøve å ta på meg, men han sparket ut kabelen, sånn at strømmen ble brutt. Det tok sikkert bare noen sekunder, men det var jævlig kjipt. Ja, ja. Med strøm tvers gjennom hjertet. Fytte helvete. Og den der følelsen av å ikke kunne komme ut av det, fordi at musklene var låst liksom, rundt hver gitarrast, det var jævlig ille. Akkurat sånn som på Jurassic Park, ikke sant? Kanskje. Ja, det er mer sånn som i Frankensteins monster, egentlig. At, så du våkna etterpå, da? Jeg våkna etterpå. Ja. Og så har jeg skjønt etterpå at etter at man har gjort noe sånt, så skal man egentlig oppsøke lege. Ja. Men vi øvde videre. Og det som var jævlig kornig var at liksom, i flere dager etterpå så følte jeg at jeg var støl i hjertet. Ja. At jeg liksom hadde en sånn der kjip... følelse der, liksom, sånn muskelaktig fra muskelen. Ja, ja. Har du gått over nå? Jeg gikk over etter noen dager. Ja. Jeg har ikke hatt noe mer. For jeg tror det er for sent å dra til legen nå, og si jeg fikk strøm for 20 år siden. Det er jo mulig, men jeg tror ikke de er så interessert. Nei, det er jo veldig sjeldent det. Ja. Det er, ofte så vil de bare at du skal bli ferdig å prate, så de kan si ta to dager fri fra jobb og ta to parasett, og så, ja. Går over det seg selv. Tror du at det griller hjertet inni?
Eller, for hjertet er jo liksom, det går, er jo elektriske impulser som gjør at det... At det jeg tror ikke det griller deg, men det er jo, det får seg en jævlig, det får jo kjørt seg noe inn i helvete da. Ja, ja. Den, på samme måte som de her armmusklene som låste seg, så fikk jeg da hjertet låst seg litt. Så. Hva tror du om sånn, på 90-tallet så var det veldig populært med sånn treningsgreier, hvor du hadde sånne pads som du satt på musklene, med en sånn ledning, og så kunne man sette på en sånn... Og så man slapp på trener selv, ja. Og så bare lagde det en sånn strøm inni der. Jeg, som treningsform, så har jeg ikke noe tro på det. Det har du ikke det? Nei, jeg tror det er bedre å trene liksom sånn mer gammeldags, men nok en gang, her har ikke jeg noe særlig kompetanse, altså. Nei, men det er jo noe med... Det kan være en grunn til at ikke selger så masse de produktene så mye lenger. Nei, det er noe med det. Det kan være at det er liksom de store helsestudiene som fikk dyssa det ned. Ja. Ja, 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 ja. At det er en sånn stor konspirasjon bak. Satsgate, ja. Liksom. Mm. Ja. Ja, det kan jo hende. Det kan jo hende at det er helt sykt. Effektivt, ja. Effektivt. Ja. Og bare, og du ser sånn som Kenneth da, eller liksom sånne folk som er bare, helt beefcake. At de har rett og slett, de har den hemmeligheten ja. I nattbordskuffen. Mm. At de har det settet som de kjøpte på TV-shop i 1994. Det kan hende. Mm. Men det er, jeg tror ikke det er sånn. Nei, jeg vet ikke. Det var mye bra treningsapparater på TV-shop da. Abflexen? Sånn, den ja. Der som du dro sånn? Ja, så var det sånn der du satt... Jeg hadde Abflex, og det knirka noe jævlig! Ja, så var det sånn som du satt knæra på, og så svingte du sånn frem og tilbake. Som Chuck Norris var på reklamen ja, for, ja. Ja, ja, ja. Og så var det The Big Green Clean Machine. Som også var jævlig bra. Ja, ja. Men det var jo mer for å holde det rent, men den var, jeg husker den var veldig effektiv. Hvis du skulle vært ansiktet for et TV-shop-produkt, hvilket produkt hadde det vært? Det hadde nok vært en eller annen mop. En mop, ja. Som en skjeggform av mop, ja, liksom? Ja, det har jo et produkt som jeg ikke har satt i produksjonen enda, som hadde egnet seg veldig bra for TV-shop, da. Det er jo en Bade Egil Ann. Ja, se på her, ja. Ja. Ja, det er gøy. Det er veldig gøy. Det er gøy. Mm. Og ordspillet er jo nesten gøyere enn produktet også. Ja, men jeg tror produktet hadde vært ganske gøy også. Altså, det er jo bare den klassiske gule badana med mitt skjegg, liksom. Ja, ja. Ja, jeg tror jeg hadde vært, hvis jeg skulle hatt et sånt produkt, så hadde det vært en sånn, det var sånne ting før som det var som beholder, og så... Kunne du bare snurre sånn her, og så hakka det løk, for eksempel? Eller, ja. Jeg liker det. Det funker jo veldig bra, da. Det funker som bare løk. Gjør det? Ja, ja. Det er sånn som Knut Bjørnsen stod og solgte på gata ja. Back in the days. Ja, ja, ja. Mm. Ja. Og det kunne jeg ha solgt på gata nå. Det kunne jeg stått bak. Ja. Mm. Jeg liker ikke løk, men... Nei, men det kan jo hakke andre grønnsaker også. Er det noen andre grønnsaker man hakker? Ja. Paprika? Agurk. Jeg liker ikke paprika, heller. Yes. Huh. Du er ikke så glad i grønt, rødt? Nei, bare akkurat den, bare paprika og løk. Løk, ja. Løken og hvitløka. Ja, for det er digg. Ja. Og purre. Så du er rasistisk i løkvalget ditt? Purre? Purre er, ja, det må være bra. Ja. Det er liksom close to løk, da, med sjalottløk og det er all... Ja, jeg er ikke noe ivrig på det. Jeg er ikke noe hissig på den der løkegrøten. Nei, nei. Det er liksom ikke noe for meg. Men det alle er forskjellige. Ja, ja. Og noen liker mora, noen liker datteren, har jeg lært. Ja, ja. Men ja, jeg ville ha vært en sånn løkekutter, det kunne jeg stått for. Mm. Og så ser det gøy ut da, for den har sånne blader. Så det er ja, som en liten løkninja. Man får sånn skills, blitt sånn super rask på å gjøre ting, det er jo veldig flott. Ja, og det er jo noe med at når man skal bruke liksom, si man skal lage taco da, og så skal man bruke en 4-5 timer på å ligge på sofaen og se på Kongen befaler, så er det veldig viktig å spare de 30 sekundene med løkkapping, og bruke tida effektivt i stedet. Så kapper løk veldig raskt. Akkurat sånn. Løk er litt sånn irriterende å kappe. Så det å ha et godt produkt i det, ja. Hei på det. Ja, det ligger link i beskrivelsen til løkproduktet. Isoløketyr. Det hadde solgt det. Ok, skal vi gjøre... Vi har et segment hvor folk sender inn spørsmål. Ja. Ofte så er det... Det er liksom ikke et spørsmål til deg. Det er et... Bare generelle spørsmål til podden, liksom. Veldig ofte så er det livs...
livssituasjoner, ja, sånn, eller sånne ting. Ja, for spalten heter jo Hjelp meg, som er jo et slags ghettoversjon av Lørdagsrådet, kan du si. Ja, veldig ghettoversjon av Lørdagsrådet. Så her har vi litt ting som vi har fått inn av. Nå skal vi se inn på computeren her. Hjelp meg, bro, jeg trenger Mens du leter, så har jeg en som jeg kom på i sted, som jeg kunne sendt inn selv. Og det er rett og slett, hvordan kan man klare å få til å bytte kjøkkenklut oftere? Er det noen teknikk for å få til det? For å huske på å bytte, da. Mm. Altså, hvordan man skal komme inn i en god sveil. Ja, for det er jo veldig lett å bare skylle den og bare henge den over kranen. Ikke sant? Og så tenker man ikke over. Det er litt sånn det samme som å skifte strenger. Når skal man... Ja, hvordan skal man lage et godt regime? Altså, kanskje på oddetalsdager? Er det ikke fire ganger i uken? Inntil fire ganger i uken er det som anbefales, da. Så jeg tenker hvis man da bytter på oddetalsdager i måneden, det burde være skuddsikkert system. Da blir det bra hygiene. Mm. Og for å gjøre det enda enklere, så kan det være smart å kjøpe en sånn stor kalender. Stor kalender som man må rive av for hver dag. Du, det der hvor noen av de dagene er kluter. Oi, en klutkalender. Så du bare river av en klut? Det er jo TV-show-produkt også. Ja, altså Black Debatt har jo en sang som heter Bytt kjøkkenklut oftere. Ja. Og vi har jo solgt, sikkert 1000 kjøkkenkluter, ja, som det står Bytt kjøkkenklut oftere på. Ja, ja. Men det er jo den kluten vi har solgt er jo en rent pynteklut, en dekorativ klut, nettopp egnet til å minne på bytteklut, men man må ikke falle for fristelsen å bruke den kluten til, eller hvis man bruker den, det kan jo være... Ved å bruke den kluten, for den kluten tåler ikke vann så godt. Den er sånn vannavstøtende, så den bare kan skyve vann rundt. Så hvis man bruker den kluten, så har den i klutsortimentet sitt, så blir man jo veldig, da blir man veldig fristet til å bytte ofte, da. Bytte hver gang man får den kluten. Ja, det er klart det. Ja. Ja, jeg har en sånn, men den er ikke i klutsortimentet mitt, den er i pyntesortimentet. Nei, de kan teste det, det er ganske fornøyelig. Så det må passe på, den må heller ikke svelges, da. Men den må ikke utsettes for vann, aldri. Det er litt sånn gremlins. Jeg håper du fikk svar på spørsmålet ditt. Absolutt. Vi har fått et spørsmål fra en lytter, hvor det står, hvordan finansierer jeg galleriet mitt uten offentlig støtte? Det er opp til oss å finne ut av. Hvordan finansierer galleriet? Altså, jeg tenker at den tryggeste måten måtte jo være å finne seg en godt betalt jobb, og så bare jobbe og tjene penger på det. Det er det enkleste, kanskje. Men kanskje man kunne, kanskje hvis han er en kunstner, at han kunne lage enda kulere og mer populær kunst, da. Ja, jeg tror det så jo ut som... lage mer populær kunst, tenker jeg kanskje. Brukernavnet Assfan, så det er jo sikkert en kunstner, da. Ja, det er nok en kunstner. Ja. Er det ikke sykt mye støtteordninger i Norge? Han vil jo ikke bruke offentlig støtte. Oh, ja, ikke, det var det som var... Privat støtte, da, finnes en rik... Ja, det finnes jo Peter Olsen, han er broren til Fred Olsen, han driver jo en sånn kunstmesen, da. Ja, ja. Så han med flinke... Han med den fine Parken oppe Ekeberg også er jo veldig glad. Ja, ja, ja. Så det finnes jo noen privatgiver, da, men jeg tenker nok at hardt arbeid i en annen bransje er den tryggeste måten, tror jeg. Ja, jeg svarer, det er helt feil. Det riktige svaret er reklameinntekter. Du må ha Coca-Cola Mac-Jern-galleri. Og ha Battery T-skjorter på alle som jobber der. Og kjøre reklamefinansiert. Ja. Det føler jeg at kunstens integritet er ikke så farlig. Nei, ikke sant. Det viktigste er å få penger. Kanskje alkohol er best, da, kanskje? Det er nok best, ja. Men det er vanskelig... Det er noen regler mot det, men... Masse regler mot det, men det kan ikke være så farlig, tror jeg. Kanskje kunst, da. Altså, hvis man lagde alkoholbasert kunst. Ja. Vet ikke. Altså, kunst er jo på en måte alkoholbasert. Fra før, på flere måter. Men ja, kanskje, og en liten sånn i hjørnet,
Denne kunsten er sponset av... Tynner. Av Koskenkorva Tynner. Ja, ja, ja. Der har du svaret. Mm. Roy, hva sier du? Nei, det... Det er helt innenfor det. Det er helt innenfor det. Ja. Du tar noen telefoner til Ås Bryggeri og til Coca-Cola, og så og det ordner seg det. Trenger ikke noe statlig støtte til galleriet. Vi tar en til, da. Hvis jeg... Det er jo så mye, da. Hør på det her, da. Hvis du kunne våkne opp i morgen med en helt ny egenskap, hva ville det vært? Mm, det er fin. Ha! En helt ny en, ja. Som, noe, som ingen andre har hatt før, eller som ja, du ikke har hatt før. altså, en ting er... Altså, en helt ny egenskap, altså, at en ting er jo om ingen andre har hatt det, det er jo, det er jo veldig... Da blir det jo veldig vanskelig å komme på, eller... Ja, det blir vanskelig. Det blir selvfølgelig sånn å kunne fly, er jo en gjenganger selvfølgelig. Ja. Å, komme på tida, kunne vært svare vittig for seg. Ja. Ho. Jeg hadde svart, jeg ville våkne med evnen til å lage bedre podcast-spørsmål. Hva ville du gjort, Roy? Jeg ville våknet med evnen til å kunne spille gitar, for at jeg har alltid vært så irritert på han kjekkassen på fest som har spilt gitar. Det er veldig mange som hater han kjekkassen også. Ja, ikke så høyt han sitter der. Men han er jo veldig populær på festens midtpunkt. Så, og det er liksom ikke like kult å være DJ, for da havner du bak det bordet og blir litt sånn usosial. Ja, ja. Så ja, kunne spille gitar. Ja. Du Egil, gitar du også, eller? Ja, så jeg skulle gjerne spilt litt bedre gitar. Ja. Men det er liksom ikke en helt ny egenskap. Nei, det er ikke så veldig helt ny. Det er jo en ny egenskap å kunne å spille bedre. Men det er noe i den retningen der, altså bare fått blitt litt grann raskere til å få de resultatene ferdig, hadde vært litt deilig også. Ja, ja. Men en helt ny egenskap er det ikke, ass. Og det er jo en egenskap som utvikler seg ved å jobbe med det, tross alt. Men det er jo alle egenskaper. Mm. Jeg tror jeg svarer å bli helt rå på å gå på rulleskøyter. Ja, faen, altså. Men sånne firkant, to og to hjul, ikke de ja, sånn, lange, ja. Som er kult. De firkantene som man må være på sånn halv på 50-tallet. Og så med sånn liten sånn brems foran når du liksom ja, tilter skoen. Så. Og sånn, skurt! Ja. Nei, men jeg vil faktisk, nå stjæler jeg din, men jeg fikk skøyter til jul. Ja, det ser jeg. Sånn klappskøyter, sånn der man går på med skibindinger. Og jeg har aldri gått på skøyter. Den som kid liksom, jeg synes det var kjipt. Men nå er det jo på en måte en av de få måtene man kan bevege seg ut i marka på ja. I nye greiene. Så det fikk jeg også, jeg prøvde å gå på, så viser det at man har mistet litt da, når man har blitt gammel gubbe og ikke har gått på skjøter. Så akkurat å kunne bare skippe noen måneder eller noen år med læring der, og så klart å gå på de skjøtene, det hadde vært kult. Jeg ser jo faen hvem man hadde trodd. Det har blitt skjøter på oss alle sammen. Roy også, eller ja, Roy får egentlig ikke lov til å... Ja, du bare trinner på sparkesykkel og... Ja, stemmer det. Ok, så ja, men, vi tar et par til av de her før vi gir oss. Det er så mye teit, vet du. To av dine nærmeste venner vil ta en matchende tatuering og vil at du skal være med på det, men du har ikke så lyst til å være med på det, bla bla bla, men du vil ikke si nei. Hva gjør man i den situasjonen der? Ok, så... Da får du gjennom at det skal være en brødskive, da. Sånn at alle... Altså, da er det ikke så farlig, tenker jeg. Ja. Hvis alle får det... Hvis alle får lik brødskive. Eller kanskje en kan få brødskive, og to kan få forskjellige pålegg. Nei, det blir ikke matchen, gjør det. Nei, det blir ikke matchen. Det må være det... Tre brødskiver. Det blir jo en matpakke, på en måte. Men hvem skal ha mellomleggspapirene? Ja, men det er helt perfekt. Det er jo så lett. Da, jeg tar de siste par som er her, og så kan vi få svar på alt sammen. Jeg vurderer å starte OnlyFans. Har jeg tatt den før? Ja, den tok vi... Den er løst. Ja. Har du OnlyFans? Nei, jeg har ikke det. Jeg har hørt alle OnlyFans om dagen. Ja. Hvem er din favoritt OnlyFans? Min favoritt OnlyFans? Jeg har ikke vært der. Nei. Så jeg vet ikke hvem. Jeg har et godt svar på det for min del. Ja.
Og det er den svenske rapgruppa ODZ som har det for å kunne slippe veldig, veldig eksklusive ting. For man må ikke bare selge kroppen sin og sex away, men det kan, du kan gjøre hva som helst. Så de har rett og slett veldig eksklusiv tilgang til obskure musikkprosjekter. Det er litt gøy. Ja, ja, men det kunne jeg jo gjort med de låtene som jeg driver og lager da. Jeg kunne sluppet det på OnlyFans. Hva ser du? Mm. Jeg tror ikke jeg skal det. Nei. Men kanskje. Vi får se da, det kan hende at det skjer. Hva var det som var spørsmålet igjen? Hva man skulle gjøre? Jeg vurderer å starte OnlyFans, burde jeg gjøre det? Hvis så det, egentlig det, så skal men, vi jo bare gi tips til et menneske som vurderer å starte en OnlyFans. Hadde det vært fordel med litt, grann flere, litt grann mer informasjon om hva vedkommende hadde tenkt å bli? Ja, det er ikke alltid så lett, for at folk sender jo inn bare det de sender inn. Ja, ja. Så da må vi lage noe... Jeg bare tenker på som et tips til vedkommende da. Altså, hvis du vil ha svar på sånne spørsmål, så send gjerne... Kanskje en liten prosjektbeskrivelse på hva du tenker altså, å bruke. Jeg tenker at vedkommende kan bare ta det rett direkte med Egil i etterkant. Gjerne bare en liten sånn 2-3-4 siders beskrivelse av hva de planlegger. Ja, altså kanskje en markedsplan og et litt budsjett hadde vært lurt også. Ja. Se hvor mye tid er det man... man kan jo gjøre det først, og så prøve noen måneder da, se om det svarer til forventningen. Ja, ja. 12-16 måneder, og så ser man etterpå. Ja, ja det er jo helt, det sitter det. Tusen takk for at du ville være med på Norges noen ganger beste podcast, noen ganger også kanskje Norges mest rotete podcast. Det var veldig gøy å ha deg som gjest. Det var stas å være her. Jeg gleder meg til å høre AI-musikken din kommer ut snart. Vi får se. Takk for alt. Later. Vi har aldri vært innom så mye rart i en podcast, men jeg har koset meg noe jævlig. Ja, så bra. Det synes jeg var fint, det.